Forrige uke så ble Norges første leirskole for voksne arrangert på Nordmøre. Og der kunne 50 byleiefolk, de kunne finne både seg selv, naturen og hverandre. Og vi har med oss leirgeneral og initiativtaker Eir Huseby. Velkommen. Tusen takk. Du, når jeg tenker på leirskole, så tenker jeg på meg selv som 12-åring, fnisete latterkrampe oppe et eller annet sted i Jotunheimen. Mm-hmm. Hva gjør man egentlig på en leirskole for voksne? Mye godt det samme, så det mye fnising og latterkramper og vannkrig og alt som gøy, pluss litt sånn der seriøse kursing, så vi ikke skal ha dårlig samvittighet for å ta oss fri fra hverdagslivet. Så vi har kastet vannballonger, vi har lafta, og vi har bakt, og vi har fått veldig mange nye venner. Ja. Men du kommer fra det her nå under leir, mm-hmm. Første gang det blir arrangert en leirskole for voksne. Hvordan var det? Hvordan funket det egentlig? Du, vet du hva? Jeg har blåmerket opp etter henne, for jeg klipper meg så galt i hendene. Jeg hadde kjent å ta et år for å skjønne det, og det blir kanskje på neste leir, og da kommer vi alltid til å si, åh, det var så bra i fjor. For det her har vært helt sjukt bra. Vi har hatt sånn der 28-30 varmegrader, det har vært nødt til å ta vannpauser og badepauser før hvert måltid. For å kjøle oss ned, rett og slett, for det har vært så deilig, og alle kurser har vært kjempebra, og alle leirbetakene har vært superhyggelige mennesker, så jeg føler jeg har fått 50 nye venner. Hvorfor ville du starte med dette? Leirskole for voksne? Det kanskje litt fordi at man føler at som voksen så stresser du rundt. Du skal rekke butikken, du skal rekke barnehagen, du skal gjøre så mye rart, og så har du så mye ansvar, og så har du ikke den friheten til å leke og slappe av og ha litt egotid og være det selv lenger. Så målet var litt å skape et sted der du kunne komme ut av byen, få kjenne litt på den leirfølelsen som jo leir. Og ja, vær litt selv igjen med nye mennesker, få noen nye venner, ha en ny arena for å bli kjent med folk, og lære noe nytt. Og det har vært mange venner da, det har jeg skjønt, for det har vært stor interesse. Hvorfor det, tror du? Jeg tror det en trend i tiden, at folk kanskje litt lei av å sitte inne på et kontor og glane inn på en PC-skjerm, at man kanskje har litt behov for å komme seg ut og leke litt, og finne noen andre arena for å bli kjent med folk. For det er det som skjer, så at du, når du møtes over et prosjekt, så blir du med en gang så mye bedre kjent med folk enn hvis du skal gå ut og bare, nei, nå skal jeg ha nye venner, det skjer jo ikke. Men jeg tenker når jeg hører det, så er vannballongkrig, og jeg synes det høres veldig gøy ut, men også litt flaut. Er det litt sånn det er? Vet du, vi trodde det skulle bli flauere enn det ble. Vi hadde til og med liksom et eget muntrasjonsråd som skulle gå inn og være litt den som dreit seg ut først og dro liksom, la lista litt høyt da. Men det har ikke blitt noe som helst behov for det. Det har rett og slett ikke vært flaut. Det har vært en endeløs, hyggelig klisjé om alt du ser på deg, sånn sommerkos og sommergøy. Hva er det fineste som har skjedd på underleir? Det fineste var når vi på lørdag bestemte oss for at vi skulle gjøre en dugnad for en gutt, en lokal gutt som spiller med Vogt-syndrom. Han hadde ønsket seg et lekeland, eller et lekested og en sånn taubane. Og når du 50 mennesker, så det veldig enkelt å få laget det, og det var jo på noen måte obligatorisk at folk møtte opp på det, så jeg bare rørt og varm hjerterot over hvor mye vi fikk gjort, og ja, hvor flott det var. Men hva slags type folk er det som melder seg på en leirskole for voksne? Det er alle slags folk, altså. Jeg er veldig imponert over spranget. Jeg trodde det kom til å være litt sånn der folk fra kreative rykker innenfor Ring 1 som skulle være litt ironisk distansert til det hele, og ja, nå skal vi hogge med øks, for det er kult, for jeg har skjorte og bart til å matche. Det var ingen av dem. Det var bare joviale folk i alle aldre. Jeg tror de yngste var i begynnelsen av 20-årene. De eldste var nok født på 50-tallet en gang, og alle var like leken, og alle var like ivrig og hyggelig og grei å ha med å gjøre. Det er jo kjempekoselig, og jeg tenker sånn, hvis det var så stor interesse, er det sånn, hvor stort kan dette bli? Blir det en sommerleirbevegelse? Jeg håper det. Vet jo ikke hva som skjer neste år, men alle sammen som var med har meldt seg på igjen, og mantraet var neste år, så gjør vi sånn da. Eller neste år må vi få til det, så det blir i hvert fall en leir, og jeg håper veldig at vi kan få til to leiruker, en for voksne uten barn, og en for voksne med barn, slik at man liksom kan ha muligheten for å ta en familieferie som faktisk er litt mer sånn morsom. Og jeg tror jo at mange av de fine bildene som vi så her fra sommerleiren, den kunne passe inn i vår Instagram-konkurranse. Der er nemlig tema sommernatt. Og vi har fått inn masse bilder med akkurat den emneknaggen. Her kan du se noen av dem.